Ekspertnytt fra Dokument, tirsdag 8. august 2023. Hvert døgn publiserer Dokument mellom 40 og 60 saker du sjelden eller aldri finner i hovedstrømsmediene. Her er noen av sakene så langt denne uken. INP-lederen avslører sine politiske preferanser. Industri- og næringspartiets leder, Ove Ingemann Waltersø, har gjort rede for sine politiske preferanser. Han foretrekker Rødt fremfor Fremskrittspartiet og Biden fremfor Trump. Han skårer dog noe på at han mener Norge ikke har noen klimaforpliktelser. Flertallet av amerikanerne er mot mer støtte til Ukraina. Den vestlige støtte til krigføringen i Ukraina hangler. Opinionen snur, nå også i USA. Det har skjedd et stemningsskifte i amerikanernes syn på støtte til Ukraina. Et klart flertall, 55% mot 45%, sier nei til flere bevilgninger, viser en måling gjort for CNN. Et slikt skifte vil måtte påvirke valgkampen. Det er liberale demokrater som er mest pro-krig, mens republikanerne er mot dypere involvering i krigen. Gambia nekter å ta imot sine egne landsmenn som er utvist fra Europa. Tusenvis av gambiere har kommet seg inn i EU på ulovlig vis. Nå blir det vanskeligere enn noensinne å få dem ut igjen, siden gambiske myndigheter nekter å ta dem tilbake i landet. Det gis ikke engang landingstillatelse til fly som hjemtransporterer ulovlige gambiske innvandrere fra Europa. I Storbritannia gjør 2,8 millioner briter opprør mot lisensavgiften. 2,8 millioner briter hevder de ikke lenger er forpliktet til å betale den obligatoriske lisensavgiften til British Broadcasting Corporation, BBC. Fordi de hverken ser på BBC eller annen direktesendt TV. Det er en økning på mer enn 360 000 fra i fjor. I Norge fredet høyreregjeringen NRK ved å legge lisensavgiften inn i skatteseddelen. Kinabilsyndromet. Lettlurte bilkunder og sleipe kinesere. Nye bilmerker var en sjeldenhet mellom 1950 og 2015. Men tvangsinnføringen av batteribiler, kuttet i alle avgifter inklusive moms til slike kjøretøy, den ukritiske PR-kampanjen disse bilene har blitt omfattet av i alle medier fordi klima, og utrolig kreative og kostbare finansieringsløsninger har lurt folk uten bilkunnskap til å kjøpe alt de kommer over helt ukritisk. Les hele Kent Andersens kommentar på Dokument. Göteborg har fått nok. Prøver å dumpe migranter i kommuner på landsbygda. Göteborg er blant de svenske byer som har fått merke mest til byrdene ved innvandringen. Nå forsøker byens myndigheter å dumpe nye migranter i andre kommuner, helst ute på landsbygda. Vi har sett det i andre land, når byene når sitt metningspunkt, de klarer ikke flere migranter, da begynner staten å sende dem ut på bygdene. Tysk overvåkningssjef. Etnisk folkeforståelse, en fare for demokratiet. Den tyske dypstaten blander seg inn i valgkampen og motarbeider partiet Alternativ for Tyskland. AfD er en fare for det tyske demokratiet på grunn av at de har en etnisk folkeforståelse. Tross motstand fra systemet er AfD Tysklands største parti. Dokument skriver ting som de er, ikke slik myndighetene vil de skal være. Abonner på Dokument og kom dere innenfor muren sammen med oss i kampen for å få sannheten frem i lyset. Vi trenger hverandre. Ha en riktig god kveld.